Hva er egentlig kreativitet? Å være kreativ er mer enn å skape. Det er en livsstil. Å være kreativ er for eksempel å sitte på kafé med en Mac. Å være kreativ er å gå på fernissasjer og drikke gratis øl. Å være kreativ er å ha riktig klesstil. 80-tallet er ut. På Norges kreative skole lærer vi deg hvordan å fremstå som en kreativ person. Det er bare at jeg hørte et utrolig bra sånn saying, eller sånn ordtak her, sånn, at vi er vår, nei, hvordan var det? Vi er vår generasjons stemme. Det var ikke så, det var litt annerledes. At vi er en ny stemme, nei. Så det var handlet om vår, at vi er en stemme i vår generasjon, eller stemmen, altså vi, vår generasjon. At vi har på en måte, det er vi som stemmer litt. Våre fag inneholder blant annet brilleshopping, name dropping, og hvordan å snakke nedsettende om hva alle andre driver med. Hva er det egentlig den filmen er? Liksom? Det er jo det er bare en annen fyr fra vestkanten som liksom sliter litt med seg selv. Liksom. Uinteressant. For kun 50 000 i halvåret får du grundig innføring i hvordan å ha et kreativt ytre. Inkludert i prisen er også en oppstartspakke med notatblokk og brukt blyant, et gammelt fotoapparat til å pynte hjemme med, og et ferdiglaget moodboard vi fant på nettet. Norges kreative skole. For kreativitet er ikke noe du gjør, det er noe du er.